Velkommen til Økonominyhetene. Vi får besøk av Ida Wolden Bakke fra Handelsbanken, som legger frem banken sin nye konjunkturrapport. Vi skal også se nærmere på aksjene Statoil, Fred Olsen Energy, Songa og Archer. Men aller først så skal vi til Oslo Børs, som stiger 0,88% akkurat nå. Og DNB er jo en av aksjene som utmerker seg i dag. Ja, DNB har ikke skjedd så mye nytt, tror jeg, men den er opp sånn mellom 1 og 2 prosent. Den var opp nesten 3 prosent tidligere i dag. Surfer på svenske bølgen. Ja, det kan hende. Men hvis vi ser på hva som foregått rundt oss, så hvis vi tar Asia for eksempel, så var det ganske blandet. Litt opp og litt ned. Og det var en, sånn, ja, en litt sånn negativ stemning egentlig. Tar vi Europa i dag, så begynte det opp, og så har det vært litt sånn mixed egentlig. Paris var fremdeles opp 0,7%, og så er det flatt i Milano og litt opp i Madrid, og så er det litt ned i London og litt ned i Tyskland, slik at det er også et sånn litt blandet bilde. Slik at det at Norge stiger nesten 1%, det er litt sånn, ja, det er litt sånn utenom det. Det er litt sånn, ikke uvanlig, men det er litt sånn, det er i hvert fall ikke helt likt i de andre landene rundt oss. Og så ser vi at det ligger an. Og det er selv om oljeprisen egentlig holder seg flat? Ja, den er litt grann opp da, fra, i hvert fall ser det sånn ut fra det da vi satt her i går. Bitt litt grann opp, og oljeprisen holder seg også ganske stabilt i USA på rundt 103 dollar og en halv. Sånn at oljeprisen er sannsynligvis det som gjør at vi liksom får tilbake litt av den positive stemningen, og at det holder seg. Og hvis du ser på aksjene på Oslo Børs, så er det 9 av de 26 er vel aksjene som inngår i OBX-indeksen. De er 9 er ned, og 16 er opp. Det er en overvekt av aksjer som stiger. Men Oslo Børs stiger litt mer enn de andre børsene rundt oss. Sånn at det vil ikke overraske meg om det kanskje dabber av litt mot børsslutt. Og hvis du ser til New York, så er det også litt blandet der. Det ser ut som det er litt opp på indeksen S&P 500 og Dow Jones, men så er det flatt på Nasdaq. Og det har ikke noen god forklaring på, men nå venter vel en del på rentemøte i den amerikanske sentralbanken, som beslutningen kommer i morgen. Møtet har begynt i dag. Ja. Sånn at, så kommer det også en del boligtall i dag. S&P Case Schiller-indeksen har kommet, nye boligsalget kommer, og ikke minst etter børs i dag så leverer Apple-tall. Og det er klart, der vil det komme store utslag hvis det da blir noe som avviker veldig fra forventningene. Ja, og Apple-tallene er det mange som sitter og venter på. Og Apple er på en måte det verste som i hvert fall mange mener da, har drevet både Nasdaq og egentlig hele det positive utviklingen på børsene i New York. Ellers av sånne selskapsmessige nyheter i Oslo, så er det ikke veldig mange som har fått med Mørkvold. Det er relativt stille i dag. Ja. I Orkla så ble det krysset en post for ca. 200 millioner kroner før børs. Det er selvfølgelig ingen som vet hvem som har kjøpt og solgt. Men ja, den er bare opp 0,46%, så ikke noe store utslag der. IDEX derimot, de er helt i andre enden, ned 34%. Og der er det rett og slett en rettet emisjon på 1 krone som forårsaker fallet. Mm. Orkla, jeg vet ikke hva det kan være for noe, men det burde vi selvfølgelig visst. Men det kan jo være at en eller annen som sitter med en stor post bare har flyttet den fra et selskap til et annet. Kanskje Stein-Erik Hagen har en liten post et eller annet sted som han har bare flyttet litt på. Jeg vet ikke. Ellers så har det bare kommet mindre tall i Norge i dag. I morgen kommer Kongsberg Automotive med tall. Det blir spennende å se. Bilbransjen har jo fått et friskt oppsving på verdensbasis da. Men ja, det er vel egentlig stort sett det som har vært hovedpreget på Oslo Børs. Aker Solutions stiger. Det er lite news der. Ja, det er den aksjen som har vært med på å drevet børsen litt oppover i dag. Og det er liksom der den her positive understemningen fra oljesektoren, oljeservice, som jeg tror bidrar positivt. Ja. Og som gjør at Oslo Børs stiger mer enn de andre børsene.